Jeg vil nå altså bare understreke at jeg nå sitter på et vandrerhjem her på et sted som heter Hellesylt. Jeg tror jammen det er et kattedyr som er på veggen her. Så det er ikke bare på det blå rommet at det er spooky stuff å henge seg opp i. Skulle tro man kunne henge seg opp i hele Boris Johnson oppi taklampa til Alf Prøysen. Men der var det kanskje du og jeg og dompappen som hang der rattet. Nei, det er det jo ikke, for jeg er ikke i London nå for å høre hva den der Boris Johnson sier for noe nå. Jeg er som sagt på Hellesylt, og ikke i London by, så jeg kan ikke si hva Boris Johnson har sagt nå i det siste, og heller ikke Therese May, eller var det Therese Johaug? Nei, det tror jeg ikke. Selv om Therese May er av den spinkle sorten, så tror jeg ikke at hun går like fort på ski som du deg selv kan inn med batteri inni, sånn opp de bretteste motbakkene. Så, nei, dette ble Alexis Munte. Mikser med slik som ungdommer liker og Johaug i Dalsbygda. Nei, her er tilbake til Tonje Iversen, som ikke er i London by, men nærmere åsen på Hellesylt. Jeg kom inn fra vandrerhjemmet etter at jeg fikk en telefon fra selveste Boris Johnson, at han sa at Astrid S. sang om at the parties var over for Boris Johnson, for det er jo blant hennes sanger. Så jeg tror jeg er jo nordlending, så jeg er jo vant med at det er frost på bakken. Så Hellesylt er ikke det verste jeg kan være ute for. Var sikkert verre med Gjengedal på det blå rommet. Det vil jeg tro.